dag, og hjertelig velkommen tilbake til Sofjell. Nå er klokka 10:30, og jeg har fått besøk av Mr. Ladis og Brenden, fordi jeg har landet hos meg. Og det neste vi skal gjøre på WVN i dag, det er at vi skal ut klokka 4 på natta og klatre på tak, så vi ses da. Folkens, da er vi tilbake. Nå er klokka 5:30 på morgenen. Vi skulle ut klokka 4, vi la oss 3, late som et råd, sånn at foreldrene våre ikke fant ut at vi skulle ut. Men Magnus og Mathias, de greide å være oppe til 4, men jeg sovna, jeg var på mobilen sånn. Så plutselig så falt mobilen ut av meg, og så vet jeg ikke mer om hva som skjedde, jeg bare sovna. Så der gikk den ut turen. Ok, som dere ser folkens, så spiller jeg GTA nå. Magnus sitter, eller satt der, så han skal spille snart. Mathias, han forlot oss. Jævla ditcher. Neida, han måtte på kamp plutselig. For han skulle spille for G14. Og jeg greier ikke å kjøre og vlogge samtidig. Han skulle spille på G14 for G14 på sommeren. Som han køppen, ja. Og Magnus spiser kebab, synes du den er god? Mhm. Faen, så dør det. Ja, jeg skulle skremme deg, så ser du meg gjennom døren. Keep on searching for the words I wanna say. I'm hitting the bottle like a younger Hemingway. Hey, you're really something, am I interrupting? It looks like you wanna leave, but sure there is a way. Som dere ser så startet jeg med FIFA i går kveld, og derfor spilte vi nettopp en kamp. Jeg vet ikke hvor mye dere så det, så sikkert mye. Og den som vant var selvfølgelig jeg. Neida, Magnus vant 4-0. Jeg suger. Så det neste vi skal gjøre nå, det er ut. Oh yeah! Da har vi begge to kommet opp hit. Det tok ganske kort tid, men Magnus har aldri tatt den veien her, så det tok litt tid før han tørte opp, men han kom seg opp. Og så er det en mann bak der, borte ved campingen der borte. Campingbilen ved de husa. Han kom bort til oss og bare gikk rett forbi oss sånn 3 ganger mens vi klatret opp. Han la ikke merke til oss. Der er de igjen. Faen, det her er så skummelt.
Skulle hatt med noen bøffel eller sånt, så ingen så ansiktet mitt, men ingen kjenner meg igjen. Så da går vi videre. Ok, nå lister vi oss så jævlig. Sagt det, jeg må nesten legge meg ned. Og bare hette da. Du ser sånn som på ditt. Ok, vi er der. Ok. Vet du hvordan man ser det her da? Ingen folk der. Det finnes ingen folk der. Nå er det folk på skolen som leker. Og jeg skjører meg fælt. Du skal spille sommerangrepp. Ja. Det er en ball der. Den skal endre. Men jeg håper ikke de ligger merke til oss, ass. Det er ille ute. Det er så jævlig mange voksne der. Her, mine. Ikke ta hette, da. Det er ingen voksne på plassen. Det er noen barn der. På lekeplassen også. Ok, vi går videre, kom igjen. Faen altså. Vent da. YOLO! Så de oss? Nei, jeg tror ikke det. Det er jævlig mange der nå. Kastet en stein? Skruve. Så du det? Nei. Han var der igjen. Og han så opp til oss. Men jeg vet ikke om han så oss. Vi går bort. Hvordan er vi kommet opp her da? Igjen? Det kan vi gjøre etterpå. På off-cam. Faen. Faen. Så jævlig skummelt er det. Se, der er den ene dama. Å, fy faen. Det er mamma også. Begge de to så oss, altså. Og de er liksom akkurat der, og vi skal liksom opp der. Åh, faen. Hvor er Magne den, da? Han gjemmer seg sikkert på akte. Nei, du er oppe der, ja. Ok, jeg må komme oss bort. Ok. Opp her. Vent da, jeg må bare legge den der. Så går vi opp. Faen. Gå inn og så på meg og pekte på meg. Ja. Jeg må se bak der. De ser på oss, tror jeg. Mot. Deilig fin bad. Jeg tror jentene bak her ser oss. På ene med gul t-skjorte pekte på meg. Eller på noe mot meg. Men er du da kommet opp her til da? Så, der? Hva er det som er oppi der? Ingenting. Ja, vi skal klatre opp. Hvor? Hold oss innatt veggen så ingen ser oss. Så vi klatrer opp der, så på baksiden bak der, så kommer vi helt opp til taket. Vi ser dere der oppe. Men nei, det gjør vi ikke. Du kan klatre først. Hvorfor det? Fordi jeg må filme at vi klatrer. Du klatrer først. Jeg tar den her. Ok. Nå skal vi putte opp her nå. Hvor
Teflon. Jeg skyter den ned på bakken. Nei, ikke gjør det. Vent til den kommer opp. Jeg kan ta den med. Jeg holder. Vent da. Bare finne. Se på hakka. Her. Oppa. Hvordan du gjør det? Kalle. Du bare gjør det. Hjelp meg. Om jeg kan hjelpe deg. Kom igjen. Greide det jo, uten hjelp av meg. Yay. Se der. Du fader, og der er det også noen folk. Det er ikke så skummelt det hadde vært om vi gjorde det her på kvelden. Det hadde vært mye morsomere med sånn bøff og svarte klær og sånn. Så ser du bak her. Du har alle de barna. Der er det noen voksne også. Ser du noen barn borte ved ufuska der, synes dere ser? Det er redd, ass. Skal vi sove her oppe en dag? Ja. Vi må gå på den siden der. Hvordan er det vi ikke skal bli sett? Altså, hvis vi bare holder oss nede på taket, ikke bare løper fort så folk får øye på oss. Hvis vi på en måte er en del av taket, så ser de ikke oss. Det kommer en bil. Hvor ifra da? Da skal vi bare svinge inn dit da. Ja, den kjører opp til husfeltet der. Ok, let's go. Ok. Vent da. Skal vi skyte vekk ballen? Hæ? Skal vi skyte ballen bort dit? Ja. Prøv å treffe dem, treffe dem. Jeg greier ikke å treffe dem. Jeg vil gå nærmere, da. Fikk du reaksjonen? Jeg feilet litt etter opptaket, jeg tror. Det var ingen som la merke det, men Magnus. Jeg liker den helt der ute. Ok. Ryggen i natt. Så ingen ser oss. Ok, we are still safe. Se på den oversikten over brød. Sånn, så er jeg droneaktig. Der er den gamle mannen som alltid hadde øye på oss. Han snur mot oss nå. Så her ser jeg. Ingen beveger ser som å bli sett. Så det er noe hus der, men det er sikkert tomme fordi det er helgen da. Så er det fortsatt folk der borte. Jeg tør ikke gå lenger selv. Hvis vi får ett øye på oss. Og det er en voksen der, vi kan ikke. Se på den feite voksen den der, da. Ok, vi kommer tilbake når han er borte. Da er fightingen vekk av syne. Nå er det ingen voksen ute, men nå er det dobbelt så mange barn der. Men vi skal fortsatt prøve å komme oss opp på det svære taket her. Uten å bli sett, både fra baksida, som er veldig lett å se, og forsida. Vi går mer på forsida, fordi det er mer dem som er i skolen. Ok, er du klar, Magnus? Hvorfor i helvete filmer jeg all håret på beinet? Er du klar? Til å... gå videre? Vi kan ikke gå videre nå. Vi skal gå opp dit. Vent da, skal vi se her. Du er ikke så mye. Ok, fortsatt de der. Det kom ekstra guttegjeng i sted, men jeg tror de dro. Nå er det ganske få her, ingen voksne. Så lenge jeg stiller. Vi skal opp her. Og ikke opp der, for der ser de oss. Vi skal bare... å nei, det er en vindu. Det er oversikten over hele skolen nå. Unntatt på andre siden. Ja, det er sant. Men vi nærmer oss ikke der, for der bor jo jeg også. Det er noe man får passere oss. Kommer enda en gutt. Ok, jeg har oversikten over foran, men bak meg aner jeg ikke hvem som ser eller ikke. Fortsatt den scary campingen der fra starten. Og så fortsatt i huset. Men jeg har lyst til å fortsette. Så det skal jeg, Magnus. Så, hvis... ok.
Så nå har jeg og, eller nå har jeg og Storfrio lagt en plan. Vi skulle glemme det. Vi skal klatre opp på det taket her, og så skal vi hoppe opp av der, og så gå videre ned her, sånn at vi ikke blir tatt. Ja, men det kan hende vi blir tatt av de gamlingene som bor her, da. Og her er det ganske brått, men da ser de hvertfall oss ikke, da kan vi gå videre. Hei, se. Så, ja. Jeg kan se en buss på busstoppen bak der. Jeg kan se gjennom hele byen, ser du det? Han sover på gymsalen. Ja, ok. Nå skal vi opp. Da er vi oppe og har vakker og fin utsikt. Nå er det bare to gutter der. Resten av jentene er fortsatt scary. De har lagt merke til oss en gang. Men jeg tror ikke de bryr seg. Nei. Men så er det hvis det kommer noen voksne, da. Skal vi videre? Vi skal videre. Faen, vi fikk det. Nå kommer du til å se oss. Nå kommer du til å se oss. Hvor faen er det til å se oss? Du har sikkert sett oss nå også, vet du. Kjør. Det er som du ser om du går der. Og hun har sett oss. Jeg tror hun er sint. Faen. Ja, vi har sett kommet til enden av taket da. Så langt vi egentlig kan, fordi videre der er det fullt av voksne, pluss at foreldrene mine bor der. Nei, hun har ikke sett oss! Hun gikk nettopp inn der! Hun gikk nettopp inn bak til huset. Så da er det klart. På vei ned igjen, samme sted, dessverre. Jeg vet ikke hvor det er, men vi kan gå der, for det er ingen steder å gjemme seg bak. Pluss at det er fullt av voksne bak der. Det kryr. Men jeg kan prøve å ta en risiko, så gå bak pipen. Men så er det om de ser meg på veien, da. Faen, de ser mot oss nå. Jeg kan ikke hoppe ned her. Det er jævlig høyt. Vi må tilbake nå. Vi må tilbake, vi kommer oss ikke bort. Ok. På vei hjem. Da er vi tilbake som dere ser. Teleportert til samme sted vi startet. Vi er rett her vi klatret opp, så nå skal vi ned igjen. Tror du det er greit å hoppe ned der? Kjør. Kjør nå. Og så var det en. Ja, det var en på, i det huset bak der, bak solen, som sto på balkongen, og så på oss, hun gikk inn igjen, låste døra, og så snakket hun til mannen hennes, og pekte på oss. Så nå er vi redde for at vi skal bli ferska til vaktmesteren eller noe sånt. Men jeg ser det, nå må vi nede. Så det vi skal gjøre nå, det er at vi skal filme at vi går ned, jeg skal prøve å hoppe ned, og så skal Magnus pakke oss, og så skal han hjem. Så skal vi kanskje ta en video når vi... Når vi kommer hjem, så kan vi spille online. Og jeg skal starte med FIFA. Det kan jeg love dere. Jeg fikk første mål i dag, det så dere. Da er vi tilbake hjemme som dere ser, jeg er nettopp slått av FIFA, for jeg skal gå over på Black Ops 3 kanskje, eller i hvert fall GTA etterpå, når Magnus drar. Så skal vi rydde alt etter rotet da, og pakke for han så han kan dra. Der er min vakre PlayStation, og så fikk jeg nettopp en melding. Magnus, si ha det til vloggen. Ha det! Takk for at du så på, folkens. Dette ble en liten sånn rar type vlogg, fordi jeg var opptatt med å filme noen GTA-videoer med Mathias og Magnus. Marius var med online, men han var ikke med her.
Og så var det jo at vi, jeg lærte FIFA og masse sånne ting, Black Ops 3 og... Så det kommer FIFA-videoer etter hvert. Når Magnus kommer hjem nå, så skal vi spille faktisk ikke en kamp. Så vi skal filme det. Jeg fikk mitt første mål i dag, selv om jeg startet i går kveld. Så ja, og det med takgreia, det var bare sånn et eller annet vi fant på. Fordi, men beklager altså fordi at vi ikke greide å gjøre det på kvelden. Det hadde vært sykt fett om vi hadde gjort det. Men så hadde de også lagt merke til oss fordi vi måtte gått rundt med lys på grunn av filmingen. Men ja, tusen hjertelig takk for at du så på. Klikk på den greia her for å abonnere på meg. Ha det. Jeg måtte bare vise det her. Vaktmesteren kom nettopp til skolen. Vi ble nesten ferska. Det var godt vi rakk hjem. Ingen så oss da. Hvem vi var liksom. Og ingen vet hvor vi er. Så Magnus er hjemme nå snart. Og jeg sitter her i vindueskarmen fortsatt. Filmer at en deilig dame kommer. Ha det.